Dette er litt smartere enn i Norge, ikke sant? For i Norge, når jeg går på butikken, så en arm der, en arm der, da har jeg matvaren i munnen. Men her, nå, her har de begge armene fri. Det er litt bedre. For da har du det der tørkleet rundt. Se her! Se her! Mor kan gjøre hva hun vil. Hun kan bære ungene sånn. Det kan vi ikke hjemme. We have it under the arm, or it's when I am going somewhere, I always go like this. It's stupid. It's not good.